Del 412 har trafikkstilling på dette området. F-16 vil nå komme inn og etablere luftherredømme over Kjevik. Det er som regel de første som kommer inn når man går inn i et fiendtlig territorium. Surveying the Norwegian coastline and in international operations such as anti-piracy missions during Operation Ocean Shield last year. To the right. Helikopteret har da satt ut bakkestyrker for å hjelpe våre venner som lider nød ved Orion er top cover og støtte for operasjonen som skjer på bakken, og det samme er kampflyene som også har med en del våpen. Og de har også våpen. The Balchen 12 with the Orion providing top cover, here involved in an extraction operation.
simulating the extraction of a United Nations observer who had been taken hostage. The Bell 412 comes from 721 Squadron of the Royal Norwegian Air Force. Apologies, 720 Squadron. Bell 412 landing on now to perform the extraction operation, which is the objective of the cameo you see being demonstrated here. All the while, the Orion providing top cover. Kanskje det. Men i de forskerne der så militære litt. Glass var i militæret i nord. Nå var vi i fjellet. Det går etterpå. Ja, du har satt det på. Det er så det går greit.
Successful termination there of the Cameo set piece, involving assets from 3 different Royal Norwegian Air Force squadrons. And we thank all of them for their contribution with the F-16AMs, the Bell 412 and the P-3C, all new in the Royal Norwegian Air Force. Martin Presley, who was commentating now on the Cameo with me, is still alongside me. Jetjager og småværende jetjager. Først, sist.